Au. Husk å abonnere forresten. Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. Hey, how are you, Matt? Hey, velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg at jeg skulle spise tomatkoker. Ikke litt inn. Jeg kjøpte ned på Tinder siste gang jeg sa det, som jeg har lyst til å ha smakslyst på. Men jeg tenkte at dette er en fin måte å kombinere det. Når noen kommer inn, men sånn er det. Klokka 6.42. 6 sekunder til på 7. Send på rad, sånn. Sånn sett så passer det jo å være på en dag. Jeg er egentlig ikke sånn supersulten, men siden jeg skal ha såpass mange kunder på rad, så er det lurt å få i seg litt, tenker jeg. Finner den her. Aldri smakt noen proteinbar fra det jeg ikke har før. Det vil jeg ha de kjøpt i Sverige. Before, during, after, PB. Ok, chocolate cake. Lohilo. Ja, jeg skal registrere alle igjen. My Fitness Pal. Sånn. Det er første. Sorry. Nå er vi fall. Hva sier du? Den er veldig, veldig feil. Smaken er gøy. Det er så feil. Ok. Jeg har faktisk aldri... Man får floten på fingeren på søndag. Jeg ser ikke noe det. Jeg tror ikke jeg tør å spise de andre. Det jeg merker her. I pause mellom hundre. For det tar mer enn 5 minutter å spise en sånn. Au. Det høres ut som om jeg har forstrakt noe i kjeven, liksom. Fy faen. Nå er første. Nå er kanskje ikke spise to. Nå synes jeg ikke helt veit. Men jeg elsker å spise noe i pausen, men... Jeg fikk det. Men jeg skal drikke, da. Så ser jeg sin... Den ser jeg skal spise, ja. Ok, sånn... Det gikk litt lengre tid enn jeg hadde tenkt. Det var litt rotete. Nå er klokka 12. Så da er det en time til pause. Så da tror jeg skal spise på to. Litt igjen bare. Det er den, ja. Det er den fine. Det har vært veldig fint å kunne spise på 5 timer.
lille bort for å spise noe. Det var mye bedre. Mye mjukere. Mye bedre knapper. Den var veldig god. Det er så godt. Drikker en sånn. Burde kanskje spise en proteinbar til, men jeg er ikke så sulten. Tar den på toget. Det var godt. Ganske mange ganger i dag. Ganske rød på nesa mi. Tar en til. White chocolate almond. Before, during, after squats. Ok. Oi. Rosa. Den var også ganske seig. Den har fortsatt vondt i kjeven. Den er ganske søt. Den smaker egentlig alt for søt. Det høres ut som sukker, liksom. Den minner kanskje litt om marsipan, bare smaker liksom litt mandel, men den smaker egentlig bare veldig søt. Den er ikke noe god. Den var veldig fin papir. Herregud. Erudolf. Det var nummer 4. Det blir ikke så veldig lenge til neste. Tenker jeg. Men det var litt mørkt. Ok. Jeg er insane trøtt. Litt tidligere veggsverk. Herregud, så tregt. En til litt opp, da. Skal du se den? Du har nådd ditt daglige proteinmål. Og det tror jeg på. Ser alle tenner så skrukket ut inni. Egentlig bare lyst til å sove. Jeg lagde disse to ekstra i går. Det fikk jeg ikke nok. Men det var faktisk veldig god. De to kjøpte jeg var. Ikke prøv noen av de Protein Pro. Men da, jeg har spist 2 Jai proteinbarer. Og 3 av de Lohilo, eller hva det heter nå. Den ene av de var god. Jeg blir på en måte ikke mye mett, da. Jeg må ikke føle meg som sulten i deg, heller. Prøv en til. Da prøver jeg en av de Protein Pro. Veldig greit med melk. For det er så sjukt mørkt her. Jeg tror ikke den skulle være god. Ja, aktiviteten var ganske rart nå. Det blir jo ikke akkurat noen trening for meg. I dag denne her. Det var veldig nedtur. For hele tiden før jeg var veldig god. Men jeg var ikke god. Men jeg er på en måte seig uten å være seig. Gjør det mening.
Dette blir nok enten en ny Ungarbanger. Dette er jo det eneste som jeg har kjøpt i Sverige. Alle andre har kjøpt på Nordby-senteret. Jeg føler faktisk litt mer våken. Jeg har lagt inn alt under frokost. Bra. Jeg er så utrolig trøtt også. Jeg føler det blir en kjedelig video. Men ikke kjøp proteinpro toffee karamell. Da de lo hilo, så var det bare den fine karamell som var hørt å kjøpe. Jeg ser ut, er det innenfor å gå og legge seg nå, eller? Shit. Ser ut som en sånn nå. Kommer nok ikke til å legge meg riktig enda. Det kommer nok til å få øye meg. En proteinbar til, tenker jeg, i dag. Og så må jeg jo dø 24 timer. Ok, snakkes etterpå. Ja. Se, jeg er så sinnssykt trøtt. Jeg skal velge en til. Og spise, og så skal jeg gå og legge meg, tror jeg. Ganske mørket. Veldig mye proteiner. 138 gram protein, 103 gram karbohydrater, og 53 gram fett. Så det ønsker jeg. Litt seg, men litt enklere å spise. For det er helt ok. Smaker som ikke noe spesielt. Litt kjedelig. For nesten jeg burde spise mer. Jeg vil bare sove. Klokka er 19.50. Jeg tror kanskje jeg bare skal rydde oppi det her og legge meg. Men alle. Mørkt her og... Hei! Klokka 6.25. Så da har det kanskje gått mer enn 24 timer. Det betyr at jeg slipper å spise en proteinbar til. In case it doesn't. Jeg har egentlig veldig lyst på en banansprut, tror jeg. Ta den og se det. Det er jo en ny dag. Oi! De andre. Det lukter som flapjack med banan. Husk å abonner forresten. Det smaker faktisk litt mer banan. En flapjack. Jeg fikk veldig langt i magen. Det går kveld. Jeg har rakt meg. Det er noen stokk, liksom. Jeg vet ikke om det er på noe av alle proteinbarna eller noe fly i en trykkere form. Så jeg var veldig, veldig trøtt. Jeg hadde litt energi i går. Og så utgiver på hvor mye av det som er rasjul, og mye av det som er på grunn av de her. Jeg spiste meg for lite. Sånn. Fordi til 4 timer
Og så en protein bare. Done. Tusen takk for at du så på denne videoen. Husk å abonner. Det blir veldig bra. Hver eneste abonner. Og lik og kommenter gjerne. Det er noe du har lyst til å si at jeg skal teste. Noe du har lyst til å si. Så si fra i kommentarkartet. Jeg skal spise vanlig mat etterpå. Jeg tror det blir en stund til å spise proteinbærer, kanskje. Det henger ikke så ille heller. Bare kjedelig. Og føler meg... Det blir liksom mett, bare ikke mett. Anyways. Jeg må jobbe. Ha det.